Med sin tekstforfatterpen har han fått lattemusklene I sving hos flere millioner nordmenn. Ja, og dette mannen som gjør Jon Almås, Knut Nærum og Henrik Todesen morsom. Gutter og jenter, kvinner og menn, dette Yngve Skomsvold. Yeah, come along. Yippee-i-yo, yippee-i-yo, grab your hat and off we go. Men du har jo da drevet på med stand-up I snart 15 år, Yngve. Ja. Det må jo være en slags rekord, men hvordan blir du motivert å bare fortsette og fortsette? Jeg vet ikke, det kanskje... Men det nærmer meg sånn frist, så jeg kanskje må gi meg eller finne på noe annet. Jeg vet ikke. Det er fordi det gøy å prøve å få folk til å le med nye ting. Men hvem Norges beste stand-up-komiker etter din mening? Norges beste, det varierer på en måte litt, men jeg synes som jeg liker veldig godt Martin Berg Olsen. Ok. Aktuell I torsdag kveld fra Nydalen, Martin Berg Olsen. Ja, ja. Men hva skal til for å bli en god stand-up-artist? Det vel at man mangler den selvkritiske sansen som hindrer de andre I å gå opp på en scene og prøve å få folk til å le. Ja. Det en viktig kriterium da, at man tør å drite seg ut. Og så må man klare å skrive noen vitser, selvfølgelig. Hvis man først oppe på en scene, hva kjennetegner da dårlig stand-up? Ja, det hvis man ikke klarer å få noen kontakt med publikum, ikke klarer å lese publikum, bare har et manus som man skal gjennom, da kan det jo være veldig bra vitser, men likevel at man går på trynet fordi man ikke registrerer hva folk ler av. Kan du fortelle oss om den gangen du har gått mest på trynet, kanskje? Ja, det har skjedd mange ganger da, fordi jeg liker å eksperimentere. Jeg synes det veldig gøy når jeg ikke aner hvordan det kommer til å gå, og så bare prøve ut en vits som jeg ikke har testet før. Av og til kommer jeg kanskje på noe der og da, som jeg tenker sånn, ja, dette kan være helt krise, men det kan også være dritgøy. Så da bare tester jeg det, så ser jeg hvordan det går. Men på Notodden en gang så var det faktisk en fyr som reiste seg opp med knyttet neve, og var klar for å kline til meg. Men da grep innehaveren inn, så han dro han tilbake. Så okay. Sånn, det var bra han gjorde, men samtidig så gikk jeg glipp av litt spenning. Ja. Men hva det da du tullet med da? Notodden. Notodden? Ja. Hvordan tuller man med notodden? Ja, man tuller med at det jeg tuller med da var at alle jobbet med bil på en eller annen måte. Enten at du kjørte bil, reparerte bil, solgte bil, eller kjøpte bil, altså et eller annet sånt da. Og det hadde han innehaveren sagt med på forhånd, det må du kødde med. Det treffer. Så kødde jeg med det. Og etterpå så sa han til meg, du må ikke kødde med det. Men du jo også tekstforfatter. Hvordan det å måtte levere ting uke etter uke? Nei, noen ganger det kjempegøy, og andre ganger så kommer du ikke på noe å sitte I 4 timer, og klokka blir 2 på natt, og du har ikke kommet på noe. Da det litt stress. Men man har jo noen grep ikke sant, som man bruker, så forhåpentligvis så kommer man I mål med et eller annet. Hva disse grepene? Nei, det mange ting, altså, men det for eksempel at du må korte ned, så du bare har den informasjonen du trenger I begynnelsen av vitsen for at man skjønner poenget I sluttavitsen. Og det ord man skal le av ikke midt I setningen som kommer masse ord etterpå som blokkerer for latteren. Sånn. Plassere det ordet mot slutten av setningen. Ja, masse sånne tekniske ting da. Og sånn grep at du kan sammenligne, altså du kan gjøre sånne... Sånn som I roast så har man en vits som kalles for crossbreeds. Ja. Og det at du... lager en vits som beskriver på en måte hvilke to mennesker som har ligget sammen for å få det utsendt til den personen du skal roaste. Det sånn der, ikke sant? Så lenge man vet om sånne grep, så begynner man da å lete automatisk etter sånne ting da, sånne vinklinger, og da går det litt lettere. Ja, på hva slags humor forelsker du deg? Jeg liker humor som består av mange lag, jeg liker veldig godt meta-humor. Hvis det masse lag og mye meta, og man skifter synsvinkelen på tema. For et eksempel. Jeg liker Eddie Izzard veldig godt, og Louis C.K. Martin Berg Olsen, som jeg nevnte, jo litt sånn absurd humor. Synes jeg veldig kult. Og når du ikke vet hva som kommer, du tror at du vet hva som kommer, så det ikke det. Okay. Du sitter hele tiden og blir overrasket av hva som skjer, da synes jeg det veldig gøy. Men hva slags forbilder hadde du innenfor humor da du var yngre da? Nei, da var det jo Seinfeld, som mange andre da. Og Åsrek Ingmark synes jeg veldig bra. Han kan improvisere et helt show av og til. Bare med å snakke med publikum, og så lager han sanger ut fra det, og det fantastisk. Men hvis jeg spør deg om, hva den største forskjellen på deg og Leif Juster? Nei, forskjellen var at han brukte mer, sånn, også mer strengt I manus enn det.
Det en forskjell. Det kanskje en forskjell til, eller to. Fordi det har jo pågått en humordebatt I Norge på hvordan humor var I Norge før og I dag. Og da har blant annet to av disse KLM-gutta gått ut og nesten slaktet Torsak eller fra Nydalen og kalt humoren for en løk. Ja. Det har ikke noe innhold. Uten innhold, Og så har Morten Ram kontra og sagt dere idioter som gamle. Hva har skjedd med norsk humor da, fra KLM til Torsak kveld? Det har sikkert skjedd mye. De var også veldig manusbundet da. Så det, jeg vet hva som har skjedd. Men det veldig trist med norske komikere at de blir så bittre når de blir gamle, at de blir så sure på det nye som skjer. Jeg har vært for glad ellers. Ja, jeg vet ikke hva det som det skjedde med Rolf Eslund og Arve Oppsal og kanskje Harald Sten, eller kanskje ikke han, men Trond Kirkvåg til også var litt sånn. Ja, så du greier å hente inspirasjon derfra også? Ja, ja. Mm. De radiotingene deres jo fortsatt veldig bra. Du skal bli med oss videre I sendingen også. Yngve Skomsvold, folkens.